Kjære landsmøte, først vil jeg si at det er veldig mye bra i dette dokumentet som landsmøtet debatterer og skal vedta. Tillit til kommunesektoren, til de tilsette som jobber nær folk i hele landet. Ja, det kler Senterpartiet å debattere og vedta vår politikk på dette området. Men det er likevel et punkt som nok bør strykes. Sogn og Fjordane har et strykningsforslag på linje 22-26. Dette punktet er foreslått avvist. Teksten synes jeg ikke er tydelig nok, og formuleringen er lett å misforstås. Her må en gå for forslaget til Sogn og Fjordane. Riksrevisjonen er et viktig organ. Den er forankret i grunnloven sin paragraf 75. Riksrevisjonen reviderer ut fra tre revisjonstyper. Regnskap og forvaltning, revisjon og selskapskontroll. Målet med regnskapsrevisjonen er å bekrefte at regnskapet ikke inneholder vesentlige feil og mangler, og at dispensasjonene er i samsvar med Stortingets vedtak og forutsetninger. Forvaltningsrevisjonen er systematiske undersøkelser av økonomi, produktivitet, måloppnåelse og virkning ut ifra Stortingets vedtak og forutsetninger. Målet for selskapskontrollen er å vurdere om statsråden har utøvd si oppgave som forvalter av statens interesse i selskap i samsvar med Stortingets vedtak. Riksrevisjonens overordnede oppgave er å føre kontroll med statens midler, da de brukes og forvaltes på en fornuftig måte i samsvar med vedtaket fra Stortinget. Riksrevisjonen har i sine forvaltningsrevisjoner avdekket alvorlige feil, som innsatt i fengsel som er isolert ulovlig og ikke fikk helsehjelp. Riksrevisjonen er slaktet petroleumstilsynet, som ikke avdekket alvorlige systemutfordringer og sikkerhetsutfordringer. Riksrevisjonen refser regjeringen, norsk eldreomsorg og at regjeringen ikke tar hensyn til miljøet. Vi kan også henge på stortingsgarasjen. Vi trenger en revisjon, riksrevisjon, som kan gjøre det som står i mandatet deres. Takk.